Og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video på min kanal. I dag så jeg tilbake med en ny video, og til alle som kjenner meg, så vet dere at for det første, jeg en veldig treg person. Som betyr at jeg ganske treg på å gjøre trender som populære. Så når disse trendene da ikke populære mer, da gjør jeg det. Skulle tro at jeg liksom visste hvordan man gjorde det her, når jeg har vært YouTuber såpass lenge. Det 4 år nå, så... 4 år, ja. Hvertfall, det jeg skal gjøre i denne videoen er at jeg skal lese opp rykter om meg. Og jeg vet ikke om den trenden her har gått ut eller ikke, men jeg føler liksom sånn, samme av den har gått ut. Jeg vil gjøre det. Jeg har lyst, så vi gjør det. Nå har det bare tatt sånn 5 minutter på at jeg bare skulle finne fram hvor denne her, hvor de ryktene var. Og jeg fant ikke på Instagram, fordi jeg la det ut for sånn 5 måneder siden. Så jeg er ganske treg av meg. Så jeg har i hvert fall screenshot av noen som jeg kan ta og lese opp i dag. Første er at du har tatt fillers. Det har jeg ikke. Jeg skjønner ikke hvorfor folk skulle tro det engang, fordi de er dritsmå lepper. Leppene mine er ikke noe... Jeg har ikke tatt lip fillers eller Restylane. Jeg har ikke noe imot det å selve gjøre det. Jeg har bare imot det at folk promoterer for det. Så om jeg eventuelt hadde tatt det i senere 50, så hadde jeg ikke liksom følt at det hadde vært et dårlig forbilde. Kanskje hvis jeg hadde snakket om det og vært sånn, bli med meg i dag og ta fillers. Det det verste jeg ser på YouTube, altså. Tar du fillers, du trenger fader ikke å ta med deg kamera. Bare sånn, se på meg og fikse noe. Nå gir jeg meg. Her er den bra, at du lever på annonse og reklame. Ja, altså, jeg fant ut at jeg screenshotet bare de frekke, holdt jeg på å si, de som var vers. Det er jo på en måte sant, fordi vi YouTuber som gjør annonse lever jo på de pengene vi får for å gjøre en annonse/reklame. Så vi lever jo på det, så teknisk sett, ja. Her er et annet rykte. Oi, og så peller jeg meg ned, så. At du hooka med Murdrox. Nei, det er ikke sant, dessverre. Markus er en god venn på YouTube, men jeg har aldri hooka med han, og han har aldri hooka med meg. Jeg tror mestparten av de ryktene her bare er funnet på, egentlig, for å liksom... Jeg vet ikke, bare for å ha noe juicy spørsmål inni her, men rykter er ikke greit uansett hvem som sprer dem. Uansett hvem som sprer dem, ingen skal spre rykter, og rykter er utrolig barnslig. Hvis du tror på dem, så burde du tenke deg om 2 ganger før du tror på dem. Hvordan sier jeg det her ordentlig? Jeg har jo stått opp med feil bein, merker jeg. Rykter er utrolig, utrolig, utrolig teit og feikt. Og hvis du sprer et rykte, så er du... Og jeg hater rykter. Det er så slitsomt, fordi folk begynner å tro på dem, og så prøver du å forklare deg og si... Men det er ikke sånn, det er ikke sånn. Men så er det fortsatt folk som sitter her bare sånn... Det er sant. Et nytt rykte. At du har vært utro. Nei, det verste jeg vet i hele verden, holdt jeg på å si, er å være utro. Utroskap generelt, jeg er så sinnssykt imot det, og jeg kunne aldri gjort det selv. Så jeg har på en måte, jeg har ikke opplevd å være utro med, men jeg har opplevd å bli ljugd til, holdt ting skjult, altså at folk driver og har aldri en sted. Vet det, men jeg vet det, for jeg får meg alt. Og det er veldig dritt, og jeg hadde aldri vært utro i hele mitt liv. Jeg håper ikke det. Tenk hvis jeg er sånn 40, jeg sitter her med barn og ektemann, og kjenner dritten ut av meg, drar jeg ut på en lørdagskveld og bare sånn, woohoo, i dag er kveld til å være utro. At du har tenkt til å ta silikon, fordi følgerne sier du har små pupper. Altså, mine små myggestikk lever jeg veldig godt med. Jeg har ikke noen plager med det, egentlig. De er akkurat passe. For meg så er de akkurat passe. Jeg har ikke vondt i ryggen. Det er ikke noen problemer. Det er liksom ikke noen svære titties all over alt. Overall. Så jeg er veldig fornøyd med å ha små pupper. Så nei, jeg har ikke planer om å ta silikon. Det skal jeg aldri putte i meg. Har ikke noe mot folk som gjør det, men jeg bare har ikke lyst til å gjøre det selv. At du er hore. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg screenshotet alle de her sånn. Jeg ville langt på å ha sagt det en hore, og jeg har aldri fått betalt for å ha samleie i hele mitt liv, så nei. At du er lesbisk, er det sant? Det er faktisk mange som tror, eller som har sagt sånn, å, jeg har hørt det bifil, og jeg har hørt det lesbisk. Men, altså, folk i nærheten også, det er sånn, ja vel, det har jeg aldri hørt selv. Altså, akkurat nå, jeg vet ikke hvordan man skal si det, men jeg er hetero, og det er jeg egentlig 100% sikker på. Man vet jo aldri hva som skjer. Altså, man burde jo egentlig ikke legge noe label på det, hva man er, fordi plutselig en dag så kan du forelske deg i en jente, liksom. Det kan jo skje, men man vet jo aldri hva som skjer her i verden. Du finner liksom drømmedama plutselig. Jeg har liksom sagt at det, og det hadde vært kult å vært bifil, fordi jeg føler at det hadde vært liksom mer spennende å kunne utforske med både gutter og jenter. Med en gang jeg på en måte tenker på at jeg selv skal være sammen med en jente og gjøre sånne ting, så blir jeg veldig uvel inni meg, så betyr det at jeg ikke blir tiltrukket av det der. I hvert fall, i dag så er jeg 100% hetero. Eller nei. I hvert fall, i dag så vil jeg se på meg selv som hetero. At den tiden du ikke postet ut nesten noe på YouTube, var fordi du var så opptatt med randulle. Den har jeg aldri hørt av. Opptatt med randulle, hva mener du med det? Sist gang jeg var med randulle, var vel...
Sist på gullsnutten, tror jeg det var. Så det er jo, ja, det er veldig lenge siden. Nei, grunnen til at jeg ikke postet så mye var egentlig fordi jeg var opptatt med russetida mi og skole. Det har jeg sett om 150 ganger. Jeg drittlærer det selv, men det var det jeg var opptatt med. Jeg har ikke opptatt med noe annet. Så nei, dessverre. Det er veldig mange her som prøver liksom å spleise meg og folk med forskjellige YouTuber her, og det... I see what you're doing. Ok, den her er jo kjempehyggelig. Hører du slå opp med eksen din fordi han var en overlegen og stille drittunge? Nå er det seriøst 2 år siden jeg slo opp med eksen min, og jeg skjønner ikke hvorfor det fortsatt kommer spørsmål om det. Jeg var, ja, hvor gammel var jeg? Jeg var 18 år når jeg slo opp med han. Jeg er snart 20, jeg blir 20 om noen måneder. Vi ble sammen når jeg var 16, 15-16. Det er et kjempetidlig forhold. Det er ikke tema lenger. At du slo opp med han, du var sammen med fordi du lå med bestekompisen han. Det har heller aldri skjedd. At nå som du er single, driver du og ligger rundt med masse gutter. Åh, jeg har vært single i 2 år. Jeg har ikke ligget rundt med masse gutter på de 2 årene. Jeg har, ja, ok, folk har på en måte sin hovedperiode, om man kan si det sånn. Et sted i livet hvor man på en måte er litt sånn der og der og der på den gutten og den gutten og den gutten. Men en gang jeg ble single for 2 år siden, tenkte jeg sånn, åh, nå er jeg single, nå er det litt deilig, for nå kan jeg være sånn, snakke med folk, jeg kan være med gutter på fest, og liksom, ja, chille litt. Det er så rart å få sånne spørsmål nå, for jeg har vært single i 2 år, så hvorfor kommer det sånn, siden du er single nå, hvorfor, altså, du ligger rundt? Så, jeg tror det her egentlig var det jeg hadde for spørsmål, jeg finner ingen flere i hvert fall. Jeg er veldig smart som tok screenshot av det her, da. Hvertfall, hvis dere likte denne videoen, ja, da må dere gjerne gi en thumbs up, hvis du vil ha flere videoer av det her, så, eller sånn flere type videoer, sånn her, video, åh, glem det, altså. Jeg greier ikke å prate i dag. Jeg greier seriøst ikke å prate i dag, det er helt sykt. Så vil ha flere sånne her type videoer, så gjerne legge en tanse. Og til alle som spør, det kommer en Fortnite-video i en nærmere fremtid. Jeg må bare bli god først, for jeg at moment så suger jeg en skikkelig noob. Og det går ikke an. Ok, tusen takk for at du så på denne videoen. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!